Ja, da vi tilbake her, og vi har med oss en gjest i dag. Men hva vi skal snakke om i dag, Helge? Nei, det jo... ja. Det noe som vi har snakket om før på mange forskjellige måter, men det litt sånn at det finnes mange religioner i verden. Vi lærer det på skolen, snakker om det på jobben. Vi ser at i Norge så dette blitt en vanlig sak å møte mange forskjellige kulturer og religioner. Og tror vi på en og samme Gud? Er Gud bare og religioner en og samme greie? Er Jesus egentlig unik? Det det vi har satt som en sånn overskrift for oss selv i dag i hvert fall. Jesus unik. Og det det vi synes, og det det vi håper at vi kan få fortalt litt om i dag. Og så har vi jo sanger da, som kan streke under dette her innimellom. Men vi må kanskje fortelle hvem som skal være sammen med oss. Han har jo vært her mange ganger i flere år nå, tror jeg. Fast gjest, Anfinn Skåheim. Han har vært generalsekretær i flere kristne organisasjoner. Dere som har vært inne på websiden vet at det Laget, NKSS, Indremisjonsselskapet, Nordmisjon. Han har også vært internasjonal leder for en studentorganisasjon, verdens største. Og han har skrevet mange bøker som vi skal se litt på i dag. Og han en veldig travel mann. Det kanskje noen av dere som har vært sammen med han nå på krikkeleir. Og han skal videre nå over til Spania. På, hva heter det for noe der? Solgården. Ja, Solgården. Så noen skal kanskje dit av dere også. Men imellom alt dette så har vi fått lov til å få med han i studio i dag. Så vi skal snakke med han snart. Ja, da har vi kommet oss her borte i sofaen, satt oss godt til rette, og vi har fått gjesten vår inn i studio. Velkommen, Anfinn. Ja, takk for det. Det var veldig flott at du kunne være med oss i dag og være med å starte dette høstsemesteret for Jesusnett. Og jeg synes temaet i dag veldig spennende. Jeg gleder meg til å snakke om det. Men aller først så det jo mange som kjenner til deg, og noen kjenner kanskje ikke til deg. Men i dag har vi lyst til å vise en litt annen side av deg. Er du redd, eller? Litt usikker, men vi får se hva som skjer. Ja. Du har jo gjort veldig mye. Ja. Og hatt mange roller. Og det jo viktig å få fram. Og hva du har gjort. Nei. Så nå jeg spent på hvilken rolle som nå kommer, men vi får se. Neida. Du er jo så heldig at du og Reidun har 5 gutter. Ja. Og mange lurer på dette med, altså du har en tro. Du reiser rundt og forteller om Jesus. Hvordan har det vært da, på en måte og det har Jesus og troen inn i livet med barna? Ja, det har vært krevende det, fordi jeg har vært mye borte fra familien og barna, slik at når en da hjemme, så skal det fungere på en naturlig måte. Mm. Både det rent menneskelige selvfølgelig, men også det åndelige og det som har med troen å gjøre. Og derfor viktig å legge vekt på at en har en måte å samtale på som gjør at det naturlig å både snakke om menneskelige ting og det som har med tro og livsstil å gjøre og livsform. Så den kombinasjonen jo spennende. Og om en lykkes, det en helt annen sak. Men jeg glad for at det har vært mulig å se at det å samtale om tro, det går an ved kjøkkenbordet, for å si det sånn, i de vanlige hverdagslige sammenhengene. Og det tror jeg det viktigste som kan skje når det gjelder å formidle det står for, både menneskelig og åndelig, til barn og etter hvert barnebarn også. Mm. Du, Helge, har jo også valgt å bli teolog, og det jo du også. Du må jo ha nådd frem nå, da. Ja, jeg vil si det som min far sa det, at teolog og prest må du ikke bli hvis du ikke nødt. Han var en alvorlig mann som ville at dette skulle skje på skikkelig vis. Så jeg var litt spent på om noen av guttene ble teologer da, og Helge ble jo det. Og det tror jeg har gått bra, og de andre kunne ha blitt det. Så sånn sett så tror jeg dette har gått greit. Jeg tror et nøkkelord i hvert fall naturlig samtale. Og det å presentere og snakke om troen på en naturlig måte. Ikke minst hjemme. Ja. Men der har vi noe å presentere, har vi ikke det? Vi har det, vet du. Hjemme. Det sånn at nå, når vi laget den ungdomsserien Ung, så var det tema besteforeldre. Og da gikk turen hjem til dere.
Og nå er vi så heldige at vi skal få se Reidun, kona di også. Det er jo ikke så mange som har sett henne. Nei. Og dere skal snakke jo litt om det å være besteforeldre. Så da ser vi over til innslag om besteforeldre. Hei, bestemor! Ja, hei, Sunnøve. Kommer du? Ja. Jeg kommer på besøk. Jeg har noen spørsmål til deg. I dag er tema familie, og du er jo en del av min familie. Og ikke minst så er du faktisk min bestemor også. Og så lurte jeg på, hvordan var dine bestefedre? Ja, mine bestefedre, de døde tidlig før jeg ble kjent med de. En døde så tidlig da. Han døde da han var 52 år gammel, før, mens min far var ung. Det var kjempetungt for han, og den andre døde når jeg var en 4 år, like etter krigen, tror jeg, men jeg husker ikke han. Mine beste mødre var koselige bestemødre. Det siste året min mormor bodde, da hadde hun fått kreft, og morfar bygde om en liten stue til henne, så hun bodde hjemme hos oss. Og min farmor, hun bodde i et lite hus på samme sted, ikke så langt fra der vi bodde, og hun var en sånn gammel, koselig bestemor som du tenker deg. Litt rund og hvitt hår og sånn. Hva synes du er forskjellen fra dine besteforeldre og typisk da dere som besteforeldre? På den tiden, da, de hadde ikke jobb. De var jo hjemmeværende. Når de ble enker, så måtte jo også noen i familien ta seg av de. Men i dag så jobber jo besteforeldrene. De er jo i full jobb. Jeg har masse gode minner fra da vi kunne komme på besøk her og bli kjemte bort litt da, med å få lollipop og pinne på brus og alt sånt. Ja, det er å ha 9 stykker da. Ja, og da er det liksom ofte sånn at når det først kommer en, så kommer alle sammen. Ja, vi har prøvd å få til det at, i hvert fall når det blir litt større, så har vi hatt enkelte ganger hvor alle har vært på besøk. Og det er jo også veldig hjelpsomt for meg, for da leker vi jo med hverandre, men også at det er veldig viktig at dere blir kjent med hverandre. For da får vi litt kontakt når dere er små, så bygger vi opp en litt tillit og kontakt, slik at vi kan ha veldig god kontakt når dere har blitt tenåringer. Og nå sitter vi jo tilfeldigvis ved en vev, og jeg har jo fått høre at jeg var litt aktiv og kreativ når jeg var liten. Og har du en liten historie fra da jeg gjerne ville hjelpe deg litt? Nå har jeg teppet her, for jeg driver jo litt med billedvev. Hadde jeg akkurat tatt ned, for jeg skulle sette noen bånd på det. Men dette her, skjønner du, når jeg hadde vevd det halvveis omtrent, så stod det sånn, hadde vevd det jevnt og fint her. Og da hadde du fått tak i en saks, for du skulle hjelpe meg, for du trodde vel at teppet var ferdig. Så da hadde du stått og klippt fint av alle renningstrådene her. Og da gjaldt det å puste rolig og telle til 10. For jeg likte ikke å bli sint på barnebarna mine. Men det er vel sånne morsomme minner du kan huske på, da. Men hvor er bestefar? Han? Hvis han ikke er her, så er han helt sikkert oppe på kontoret sitt. Der pleier han å sitte. Hallo. Hei, bestefar. Nei, det er Sunnøve. Det var hyggelig. Det er så rart å komme hit. Liksom, man gikk aldri inn på bestefars kontor når man var liten, for det er veldig litt heldig. Sier du det, ja? Ja, da er det på tide du kom. Altså, jeg stikket ned og snakket med bestemor litt om hennes besteforeldre. Og så derfor så vil jeg spørre deg litt om dine besteforeldre. Altså, min fars foreldre, de fikk jeg ikke treffe. Så min bestefar på den siden døde lenge før jeg ble født. Og bestemor på den siden, hun døde 2 år etter at jeg ble født, men jeg traff henne ikke. For da var hun i krigen, og da kunne ikke vi reise til henne. Min bestefar, som døde da jeg begynte å studere, Han var en som jeg husker veldig godt. Min bestefar og meg, og en hund som vi var glad i. Og det er den dagen han ble arrestert og sendt til Grini, fordi han var i kontakt med undergrunnsbevegelsen under krigen. Og da han kom tilbake igjen, så ble han tatt imot av hele bygda, og alle skolebarna stod og vinket med flagg. Og så gikk jeg og min far i møte med bilen, og så fikk vi sitte på. Så de vinket til meg og bestefar. Så det var et flott minne. Men han døde da tidlig, og så da han ikke var mer her, så bodde bestemor alene i Oslo en stund. Og da begynte jeg å studere,
Og så bodde jeg 2 år sammen med bestemor. Så henne kjente jeg veldig godt. Og hun var en meget livlig dame, som husket mye fra sin barndom, og fortalte og fortalte, og jeg bodde på stua. Og hun fortalte om gamle dager, mens jeg redde opp senga og la meg. Og det var kvelder hvor det siste jeg hørte var bestemor snakket. Du forteller veldig ofte historier da, fra når vi barnebarna... Ja, jeg gjør jo det, og det kan ikke begynne med alle de nå, men jeg synes det er litt morsomt med deg da, Synnøve, for jeg skrev et en bok om mange turer jeg har vært med på, og på forsiden av den, skal vi se, der er det bildet av deg. Ja. Det er du som sitter på ryggen hos meg mens vi går tur. Og det å gå tur med barnebarn, det var jo det helt store. Og det å få en jente i familien, vi hadde jo bare gutter. Og så kommer det barnebarn som er jente. Det var en ekstra stas, så jeg synes at når man skal fortelle om ting som skjer når man er ute og reiser, så må du være med på det. Så du er med på det. Du var vel bare 2-3 år gammel. Du husker det sikkert ikke. Men i alle fall så synes jeg det sier litt om hvor mye stas det er med barnebarn. Ja, det er stas med barnebarn. Det er det i alle fall. Og så er det stas med besteforeldre. Ja, det burde i alle fall være det, og det er jo godt når det er noen som sier det da. Men det betyr mye den rollen du har også som far, og, som vi snakket litt om i sted, men også som bestefar. Du har hatt mange roller, men du har hatt også roller som bestefar, og det å bringe troen videre gjennom det er en misjon i seg selv. Vi skal gjøre noe av det her i dag, og vi skal snakke om Jesus sin unike, det unike ved Jesus. Her, og vi har jo startet denne sendingen med å presentere Anfinn litt annerledes. Nå fikk dere med dere Reidun, kona di, og jeg synes det var veldig gøy at Reidun er med da. Ja, det er ikke ofte det. At hun er med. I alle fall ikke på TV. Ikke på TV. Nei. Men hun skal være med deg videre nå. Ja. Ja. Det er veldig bra, synes jeg, at vi kan få være sammen som ektefeller også. Hun skal spille, og jeg skal preke. Så bra. Ja. Du, vi har bestemt oss å snakke litt om bøker, for vi vet at du elsker både å lese bøker og skrive bøker. Er det noen spesiell bok som du har lest mange bøker, du er en mann som leser mye, men er det en spesiell bok du kan huske som betyr mye for deg? Altså, det er mange bøker som har betydd mye, så akkurat slike spørsmål synes jeg er litt vanskelig. Å si det mildt, men hvis en skal, og det, nå har du jo litt med hvilken situasjon en er i, og hva en trenger å lese, så den som kanskje har forandret meg mest, det var en bok jeg leste i studietida faktisk, i en periode hvor jeg slet litt med å komme til rette med en del av det vi jobbet med i studiet, og det gjaldt også noe av det vi skal snakke om nå, altså hva er kriteriet for å vite at en har et rett forhold til Gud. Og da leste jeg Bo Gjert sin bok Steingrunn, som er en beskrivelse, det er en roman som beskriver noen miljøer over litt lengre tid i Sverige, og tar opp de helt sentrale spørsmål når det gjelder hva forhold til Gud handler om, og gjør det på en sånn måte at du liksom føler, oi, dette er nytt, dette må jeg gripe. Så det har jeg anbefalt til mange, og jeg fikk anledning til å takke Bo Gjerts en gang. Jeg traff han for den boka, også for min egen del. Og da sa han, ja, men jeg takker for den selv. Den har jeg fått. Og den skapte jo nærmest en vekkelse rett etter krigen da den kom. Ja. Den boken er jo en av de første som vi leste sammen også, Helge. Jeg har lest den høyt for deg. Ja, han leste den høyt for deg. Imponerende. Ja. Nei, den har betydd mye for andre. Jeg betyr i alle fall mye for min forståelse av hva evangeliet og budskapet handler om. Slik at det har betydd noe, ikke bare for meg personlig, men også min forkynnelse og min vektlegging i forkynnelsen, når det gjelder å forstå hva som er det helt sentrale i det kristne budskapet. Du har jo skrevet mange bøker. Vi har vel kanskje med en av de første. Ja til livet. Var det den første boka, eller? Ja, det var jo det. Det var en etikkbok for ungdom som jeg skrev i begynnelsen av 70-tallet, så det begynner å bli forferdelig lenge siden. Det er litt fillet også. Jeg tror på om jeg har lest den også. Det må ha vært noen som har lest den i alle fall. Men ble det mye bråk?
Nei, det ble jo ikke det. Den gikk jo i veldig stor opplag, for det var vel det første gangen man på kristent eller kirkelig hold har skrevet en seksualetikk for ungdom. Mm. Så det blir jo en del diskusjon om hva man burde kunne skrive og hva man ikke kunne skrive i en sånn sammenheng. Mm. Men det var jo bare sunt, og det skapte jo en, ja, det skapte en behov for å ta opp det temaet på skikkelig vis i ungdomsmiljøene. 1971? Ja. Ja, ja. Så det begynner å bli en, det en annen tid og en annen måte å tenke om disse spørsmålene på, som gjorde at i etterkant av den så ble arrangert en rekke møter og seminarer og så videre i ungdomsmiljøene. Den har kommet ut på flere språk, har den ikke det? Ja da, den er både på svensk og dansk. Vi må jo nevne disse. Du har skrevet tre bøker som er litt annerledes. Ja. Det er liksom som du har glemt at du er egentlig generalsekretær og litt sånn kristenleder, og så skriver du humorbøker. Ja, er det greit, eller? Ja, jeg vet ikke, det har blitt litt diskusjon om det. Ja, det har ikke vært noen diskusjon om det, men det har kanskje overrasket noen. Ja. Jeg har skrevet tre slike. Den der er jo den andre, som handler om reiseliv og alle de rare menneskene jeg møter når jeg er ute og reiser. Mm. Og alt det rare som kan skje. Og den første, det største, at vi får være friske, det er en bok om oppvekst og tida på gymnasiet og så videre. Og så har jeg skrevet en som heter Herlige studenten skal, som handler om studietida, om ja, disse tre professorer og originale studenter. Så ja, men det er morsomt. Jeg husker min storebror sa til deg en gang at det er greit at du forteller om Jesus og sånn, men det er mye morsommere at du forteller når du var liten. Ja, jeg hørte si det, og da har man kanskje ikke nått fram i budskapet. Nei, men humor kan være sunt. Ja, og det åpner, og det er menneskelig, det er viktig. Jeg har sagt det ofte sånn, jeg har hatt sånne stillinger, så jeg ville ikke ha overlevd hvis jeg ikke hadde humoristisk sans. Det har noe med å se livet fra en litt annen vinkel enn alt det gravalvorlige man ellers kan lett for å omgi seg med. Gudgitt til meg. Jeg hørte det er noen som leste seg ut av en depresjon, og jeg leste en av disse her. Ja, det har jeg også opplevd. Jeg har vært som var inne i store vanskeligheter, og så begynte hun å le, og så lo seg frisk, sa hun. Så da tenkte jeg, det er ikke bortkastet. Det er jo også en annen spennende bok. Jeg vet ikke om jeg har den med, men du har jo skrevet om et portrett mer. Har vi den foran her? Ja, den er ikke der, men det er et portrett av en av de viktigste og største musikerne som vi har hatt i Indremisjonsselskapet, Trond Andersen, som jeg kaller han som slo an tonen. Og som var vel den i Indremisjonsselskapet og langt ut av våre sammenhenger, som anga en helt ny retning for kristen sangmusikk. Jeg tror han på en måte skapte et vannskille gjennom det som mange husker som minikoret, som var veldig mye brukt både i NRK og i andre sammenhenger, og hvor han satte en ny standard på en måte for musikken. Og det var veldig flott å skrive om han etter at han så døde så alt for tidlig. Vi har jo med oss noe av det siste også, som kanskje noen av seerne har hørt om, og det er Da kom Jesus. Ja. Det har jo også blitt, det er en bok, kom først, og så kom det DVD med både lydbok og med film. Hva var ideen bak den boka? Jeg hadde gudstjeneste i kirken i Bø i Telemark. Nå stod vi i utgangen som prester gjør og tar folk i handa og sier takk for i dag. Så ser jeg en mann stå og vente på at det skulle bli ferdig. Og da jeg hadde hilst på den siste, så kom han bort til meg og sier, når kommer boken Da kom Jesus? Og før jeg hadde klart å svare på det, så gikk han. Så jeg fikk ikke snakke med han om det. Men jeg tror, jeg skjønte jo med en gang hva jeg var ute etter. Det var jo det Johannes beskrivelse av det som skjedde på salen i Jerusalem, da de hadde stengt dørene og mistet Jesus og alt var borte. Og mistet hverandre og visjonen og fremtiden og alt. Så beskriver Johannes i evangeliet, 20. kapittel, det som da skjedde med tre ord. Da kom Jesus. Og da tenkte jeg, det er en nøkkel på en måte til å forstå Johannes evangeliet. Når det gjelder hva Johannes tenkte da han satt på sine gamle dager i Efesus og skrev og skrev og skrev om disse tre spesielle år sammen med Jesus. Da han kom, og ting ble nytt. Det er jo, før vi går litt videre, så må vi si at
det er en veldig ålreit bok. Ja, altså, ja, skal jeg si noe? Ja, kan jeg bare få si, for du skal si noe spennende om den boken. Ja. Vi har et pakketilbud på den. Det har vi. For det har vi har ordnet litt med forlaget, og så har vi ordnet litt med DVD-en. Mm. Og så koster de to sammen, hvis du skal selge de sammen, så koster de 450 kroner. Men nå, etter sending, så selger vi de sammen for 300. Du kan kjøpe den pakken for 300. Det er dagens bokanbefaling, og lydbok og DVD i ett, til 300 kroner. Det tilbudet har vi. Pluss boken. Boka, ja. Du slenger boken, ja. Ja, det har vi som tilbud nå i september. Jeg anbefaler den. Altså, jeg kan i periode ikke lese bøker, men så, og da er det sånn veldig lettleste bøker jeg må lese, og så tok jeg den fram nå. Og så ble jeg så forundret at den var så lettlest. Kanskje litt dårlig gjort å si det. Men jeg har lest mye av det før, og så slo det meg bare sånn, oi, han skriver så lett, ja. Så jeg tenker at dette er jo egentlig en bok for alle. Ja, altså, jeg legger jo vekt på det, fordi det skal være lett å ta imot og kommunisere. Ja. Og at det er en bok man kan anbefale overfor folk som kanskje ikke er så vant til å lese så mye, eller lese i alle fall kristenlitteratur med et litt tungt vokabular som mange er redd for. Så det er et forsøk på å bruke moderne norsk og enkle begreper, og hvis den har lyktes med det, så er jo det bra. Du har brukt den i bibelgruppa, ikke? Vi har også begynt å bruke DVD-en og boka samtidig i Bibelstudiet for kvinner, og det de sa etter å ha sett filmen også var at de syntes det var så godt å se på. Så den fungerer veldig godt i bibelstudiet også. Man kan høre det også i bilen, men også sitte sammen av studiet, så er det en gjennomgang av hele Johannes evangeliet. Ja. Så, med en bestemt vinkling som handler om hva de opplevde på salen i Jerusalem. Ja. Som jeg tror er bakteppet for Johannes når han skriver. Vi skal nå gå over til mer en sånn samtalestund over tema, Alvin. Vi har kalt det Jesus er unik i dag. Om dette med tro og veien til Gud, tenkte vi skulle begynne med. Ja. Ja. Ja, altså det er jo det helt store spørsmålet, ikke bare i kristendommen, men i alle sammenhenger, hvordan nå få kontakt med Gud, hvordan nå frem til Gud. Mm. Og da blir det jo også et spørsmål, veien til Gud. Er den lang? Hvor langt er det til Gud? Og da møter vi to retninger egentlig. Det ene er det du finner i de store verdensreligionene, hvor det er snakk om at man vet at en skal nå Gud og har forestilling om han, særlig islam. Og da gjelder det å nå han gjennom gode gjerninger, prestasjoner. Det kan være pilgrimsreiser, det kan være å følge regler og bud. Du finner noe av det samme i buddhismen, hvor den altså må, holdt på å si, la være å gjøre ting som er galt, og så videre. Men hele tiden handler det om det samme, hva vi skal gjøre, og du finner det i vanlig norsk allmenn religiøsitet, nemlig hvor snill må jeg være for å tro at Gud er glad i meg. Det finnes jo i alle avskygninger. Det siste nå er at du innenfor nyreligiøsiteten finner en litt annen variant av dette. Og det går på ikke for først og fremst gode gjerninger som man skal fortjene seg ut fra, men opplevelser, følelser, erfaringer, det å lete seg fram til guddommelige, om det nå er Gud eller engler eller guder, altså, eller det hinsidige. Det er en nyreligiøs utgave av det, men uansett er det for så vidt det samme, nemlig religiøsitet. For religiøsitet, det er menneskens søkende til Gud eller det guddommelige på forskjellige måter, og det er enorme variasjoner. Men det handler om det samme. Hvordan kan jeg, gjennom det jeg gjør, opplever, presterer, nå kontakt med det guddommelige, eller Gud, eller engler, eller hva det nå er. Altså, det handler om veien på en måte fra meg til Gud, eller guddommen. Og det som sagt, altså, religiøsitet er jo i og for seg positivt, fordi det er Gud som har skapt det i oss. Fordi vi er skapt i hans bilde, som Bibelen sier, altså skapt til relasjon til Gud, samfunn med Gud. Og derfor ligger en sånn lengsel i oss. Jeg hørte på radioen i går hvor en sa det sånn, hva kommer det av? Han siterte Dostojevskij faktisk, som en gang hadde sagt, jo flere gode grunner jeg får til ikke å tro, dess mer lengter jeg etter å tro.
Og det sier noe om denne religiøse trangen vi har alle sammen. Så spørsmålet da blir jo, er det mulig å nå Gud? Og hvordan gjør man det? Og hvem vet veien? Og derfor blir det det store spørsmålet. Man kan diskutere med en muslim og bli enig om at det finnes bare én vei, men man er uenig om hvilken. Eller man diskuterer det med andre religiøse retninger og sier at det er mange veier, og ingen vet hvilken som er den rette. Dette er religiøs mangfold og en religiøs forvirring som veldig mange i dag opplever. Samtidig som religiøsitet er mer kanskje på agendaen nå enn på lange tider. Ja, for det er jo veldig mange nå, ifølge statistikkene, som tror på en gud eller en kraft eller en guddom. Ja. Og spørsmålet da blir jo rett og slett, hvordan får man kontakt? Ja. Eller, det høres jo logisk ut. Altså ja, enten får man kontakt eller fortjener. Ja. Altså, det er to litt forskjellige. Mm-hmm. Altså, innenfor islam er det å fortjene, innenfor veldig mye sånn allmennreligiositet, er jeg bra nok, har jeg gjort nok, har jeg fulgt reglene, og så videre og så videre. Mens i nyreligiositet, har jeg erfart nok? Har jeg vært i kontakt med det guddommelige? Ikke sant? Men hele tiden er utgangspunktet meg og mitt, det jeg gjør, erfarer og opplever. Er kristendommen, på hvilken måte er Jesus unik da? Jeg bruker å si det sånn at hva er det religiøse hovedproblem? Altså, innenfor alle disse retningene nevnt, er det en opplevelse at man i utgangspunktet er langt borte fra Gud. Og så gjelder det å komme nærmere og nærmere og nærmere. Logisk. Gjennom det man gjør. Ja. Og da kommer jo spørsmålet, hvor langt er det? Mens i kristen tro og i Bibels fremstilling, så er ikke det problemet. Paulus er veldig tydelig når han diskuterer med filosofene på Areopagos, hvor han sier til disse hedningene, han er ikke langt borte fra noen av oss, det er i han vi lever, rører oss og er til, også dere, sier han til disse hedniske filosofene. Og det betyr jo at da blir problemet et annet, nemlig hva gjør jeg i Guds nærhet? Ikke sant? Han gir meg hvert åndedag og drag hvert hjerteslag, hva gjør jeg med det? Problemet er at Gud er der. Problemet er vår synd da, at vi krenker han i hans nærhet i forhold til hans vilje. Og da blir jo spørsmålet, hvordan skal man løse det problemet? Og da blir det ikke snakk om hvor langt det er til Gud, men hva gjør man i Guds nærhet, og hva er da veien? Altså, hvor går veien? Og der bruker jeg å si at det er i Bibelen ikke snakk om vår vei til Gud, men Guds vei til oss. Og da er vi inne på det du nevnte, nemlig, hva er det unike med Jesus som kaller seg veien? Ja, det gjør han jo. I Johannes 14 så sier han at jeg er veien, ja, og sannheten og livet. Ja. Men det er jo ganske interessant at når Paulus, før han møtte Jesus, og var motstander av de kristne, og forfulgte dem, så fortelles det i Apostelgjerningen i 9, versene 1-2, at han hadde tillatelse fra øversteprestene til å gå til Damaskus og arrestere alle dem som tilhører veien. Mm. Som gikk på veien? Nei, tilhører. Og det er det som, en godt spørsmål. Det er det som er forskjellen her. Hva er det å tilhøre veien? Og i den nye bibeloversettelsen til Bibelselskapet så har de skrevet veien med stor V. Og hvis du ser litt lenger bakover apostlenes gjerninger, så vil du se at han senere beskriver oppstand som kom til, begynte i Efesus da de forkynte evangeliet, og det ble opprør i byen på grunn av veien, tror du? Sannsynligvis ikke en utbygning eller en veiarbeid. En person, ja. Og når Paulus forsvarer seg i Caesarea, så er det en glimrende tale hvor han sier, jeg dyrker fedrenes guder da jeg tilhører veien. Mm. Altså, veien er en person. Og det er klart at det hadde de første kristne fra det som Jesus sier i Johannes 14. For der så kaller Jesus seg altså veien, og det er ganske interessant, det første beskrivelse av de kristne er de som tilhører veien. Altså begrepet kristen kom senere, det oppstod i Antiokia litt senere,
Men den første beskrivelsen var altså da, så jeg vet ikke hva, hvis ikke de har begynt å kalle seg kristne i Antiokia, så hadde vi kalt oss slike som tilhører veien. Kanskje litt lang beskrivelse, men det er fenomenalt godt uttrykk, for det de sier at det er ikke en vei vi går på, men det er en vei som kommer til oss. Og det er ikke en vei som vi skal prestere å gå, men det er en vei som tar oss med. Og da, i den sammenheng er det jo også at Jesus sier til disiplene denne siste kvelden, la ikke hjertet bli grepet av angst. Ja. Tro på Gud, tro på meg. Så beskriver han hvor han går et sted for å gjøre et sted, og så sier han, kom etter. Nei, han kommer og henter oss. Og slik at dere kan være. Og da er det jo Thomas selvfølgelig av alle stiller det religiøse spørsmålet. Ja, hvor går du? Vi vet jo ikke veien. Og da er det Jesus som sier, jeg er veien. Ja. Og da skjønner jeg, og de første kristne elsket jo det uttrykket. Altså, vi er de som tilhører veien. Ikke de som går på den. Ikke de som prøver å lete seg fram. Men de som tror at veien til Gud, altså åpningen til Gud, er kommet til oss ved på Jesus Kristus. Vi snakker om at Jesus er unik i dag, og vi har med oss Anfinn Skåheim, og vi skal fortsette en time til etterpå å snakke og gå mer inn, og hva er det å tro, og vi skal virkelig gå inn i dette temaet. Og vi mener at Jesus er unik, men kanskje vi kan få flere til å også synes det samme som oss? Ja, det er jo hensikten da med det. Samtidig som det understreker et veldig viktig poeng i skille mellom kristentro og alt mulig annet. Ja. Og det er jo Jesus som er skille og hans frelsesverk, og det at han kommer til oss. Ja. At han kommer til oss, akkurat som Solveig sanger, du dro meg inn. Du, vi har et sånn kjempegodt tilbud i dag. Det er jo helt spesielt, Anne-Finn. Som handler om at Jesus kommer til oss. Ja, Jesus kommer til oss. Ja. Johannes evangeliet, da kom Jesus. Det er også den pakka vi har i dag, med DVD og lydbok. Det er jo dere to. Og så har vi boka di til 300 kroner, altså. Det er veldig bra. Vi har det tilbudet ut september. Og så kan du da gå ringe til den koselige telefonvakten vår, Helge. Telefonnummer 47 26 83 38, eller du kan gå inn på jesusnett.com og i butikken der finner du også tilbudet. Det er virkelig til å anbefale, også til å ha bibelstudie, eller jeg vet at flere har brukt denne lydboka når de har kjørt bil, for det er sånn 15 minutters bolker, det har vært litt sånn praktisk. Ellers så alle de andre bøkene vi snakket om i stad, finner du også på Jesusnett sin side, under butikk på jesusnett.com. Der ser vi siden, og der har vi tekster som kommer ut hver eneste uke, og du svarer på, man kan stille spørsmål om kristentro. Ja da, på Jesus-sett gjør vi jo det, og svarer på alt slags spørsmål som passer å ha, slik at alle kan lese det, og det er stort sett ungdom som stiller spørsmål. Det merker jeg på måten det spørres på, og vinklingen på stoffet, så det er veldig spennende å være opptatt av, og få høre hva mange tenker om kristentro og kristent liv. Da er vi tilbake her i studio, og i dag så snakker vi om at Jesus er unik. Vi snakker om tro, og vi har besøk av Anfinn Skåheim. Og nå, denne bolken her, så skal vi snakke om hva tro er for noe, Anfinn. Ja, det er jo et sentralt begrep i all religiøsitet, å tro på noe. Og det blir veldig fort gjort til en slags prestasjon, altså noe vi får til og presterer og kan skryte av og si vi er flinke til å tro. Det er en helt ubibelsk tanke, for tro er i Bibelen tillit. Det er den enkleste definisjonen på tro. Og tillit, har du tillit til noen, så er det ikke noe du har prestert å få. Altså du har ikke sittet i en stol og bestemt deg for å få tillit til noen. Har du tillit til noen, så er det på en måte en gave fra den som du har tillit til, gjennom måten vedkommende har behandlet deg på, snakket og skaper tillit hos deg til seg. Sånn er det i forhold til Gud også. Altså, Gud må snakke til oss, slik at, og vi må berøres av det han sier, slik at det får virkning i livet, og så kommer tilliten ut fra det. Og det er jo derfor i Efeserbrevet 2 at Paulus beskriver troen som en gave. Og tillit er altså noe som gjør noe med oss. Har du tillit til noen, så,
så reagerer du overfor vedkommende ut fra det, i måten å være på og så videre. Tillit er noe levende, men det er ingen prestasjon. Man kan stenge for en annens tillitsskapende arbeid ved å ikke høre på dem, og ikke bry seg, vende seg bort. Og sånn er det i forhold til Gud også. Det er mange som gjør det, som rett og slett ikke vil høre, og ikke vil la seg påvirke. Og da kommer ikke Gud til for å skape tro. Men hvis han åpner seg, hører etter, lar Gud berøre en gjennom ord, gjennom forkynnelse, gjennom fellesskap med andre, så skapes troen og styrkes troen. Men samtidig så er det så mange som sier at jeg føler ikke at jeg tror nok, eller jeg klarer ikke å tro. Ja, og det siste er jo helt riktig. Altså, man klarer ikke å tro. Det er ganske enkelt, fordi det er noe som en må motta. Ved å være åpen til den som taler til en. Og å tro nok, det blir også helt meningsløst, fordi i forhold til Gud, det er jo ikke troen som frelser, men det er han som du tror på. Så det er jo ikke spørsmål om styrken på troen, men det er snakk om du virkelig sier ja, jeg sier ja til han, også med min svake tro, og med min tvil. Og våger å nærme med han og høre hva Jesus sier, sånn som i Johannes 7, 17, hvor han sier, hvis noen vil gjøre Guds vilje, altså høre hva jeg sier og lever etter det, så skal de få kjenne om læreren er av Gud, eller om han taler av meg selv. Ja. Altså, hvis man vil leve dette, dette er ikke teori, dette er liv, er en villig til å gå og lytte til Gud, ta det på alvor, begynne å teste det ut, så kommer Gud til å skape tro ved den hellige ånd. Og da skjønner han hva Paulus taler om, at det er en gave. Så det kommer ikke an på meg, men det kommer an på han? Ja, det kommer an på meg i den forstand at jeg må da være villig til å høre på han. Mm. Men det er Gud som skaper troen, den kan du ikke skape selv. Og derfor glem det med troens styrke og alt dette her. Det er bare, da gjør du troen til noe annet enn det er, nemlig en gjerning, og det er det jo ikke. Det kan skape litt angst og sånn. Ja, ja, altså, jeg tenker før vi går dypere inn i det, så tenkte jeg at vi skulle høre en ungdom, ja, fra ungdomsprogrammet igjen, som sier hva hun tenker om tro. Så over til innslag om tro. Å tro, hva er egentlig å tro? Mange har typisk overtro. Betyr det at man har for mye tro, eller rett og slett undertro, for lite? Kanskje skal vi se hva internett sier om tro? Jeg fant en skikkelig fin side som bare tok det rett på sak. Jeg skal lese for dere. Ordet tro er meningsløst alene. Det må ha ett objekt. Det går ikke an å si «jeg tror». Altså, hva tror du på da? Hvem tror du på? I kristen sammenheng er selvfølgelig Jesus dette objektet. Og troen er ikke min frelser. Derfor kan ingen bli frelst ved tro alene, men Jesus frelser meg. Troen er det verktøy som gjør Jesus virkelig og tilgjengelig. Det er med andre ord det Jesus er, vil, gjorde, skal gjøre og står for, jeg tror på. Jeg stoler på, har tillit til og aksepterer Jesus ved min tro. Ja, selv troen er en gave fra Gud når vi er oppriktige. Bibelen sier så fint om dette med tro i Hebreerne 11:1. Troen er et pant på det vi håper, et bevis for det vi ikke ser. Ja. Ja, altså, hun har jo to festlige begreper da, overtro og undertro. Mm. Og det er jo bare noen som kan si det da. Altså, at overtro er jo litt for mye tro. Altså, da tror man på nesten hva som helst. Ja, det kan vi jo kjenne igjen. Ja, og det er jo mange som gjør det for tiden. Og derfor blir det overtro av det. Hva undertro er, det kan man jo diskutere, men... For lite tro. For lite tro. Men altså, det hun også sier er vesentlig. Du kan ikke operere med tro alene, i den forstand. Det må være noe å tro på. Altså, det er det som man tror på, som teller. Og da, det jeg sa i sted om tro som tillit, for noe av det mest meningsløse begrepet jeg kjenner, det er enhver ble salig i sin tro. Altså, det er jo helt meningsløst, fordi hva er da salighet og hva er da tro, når ikke det er sagt hva en skal tro på? Og derfor så var bra det som ble sagt om at objektet, altså det en tror på, må være noe en kan stole på. Og derfor handler det om Jesu troverdighet i det han sier og det han har gjort for oss, både gjennom forkynnelsen,
troverdigheten i hans død for våre synder, troverdigheten i Bibelens budskap om at han overvant døden. Det er jo dette som er troens innhold, og det er dette som også hun sier. Det er jo det som frelser, og ikke vår tro i og for seg. Men denne troen retter seg mot det som frelser når en hører om det, berøres av det, og begynner å nærme seg det og si, ja, dette vil jeg tillit til. Derfor, når man spør, er det langt til Gud? Nei, sier det ikke langt til Gud. Det er bare et ja og et skritt. Rett og slett, så nært. Og dermed så er det som Gud gir oss så nært at vi trenger ikke å mase og styre for å finne det, men å åpne oss for det og si, dette har jeg tillit til. Dette tar jeg imot. Men det er mange som snakker om mange kristne som snakker om en omvendelse. Ja. Og kanskje til og med en spesiell dag da jeg ble kristen. Ja. Og en spesiell opplevelse. Ja. Og denne opplevelsen er viktig for mange. Ja, og den er det jo det. Den er jo det. Ja. Og det skal en sannelig ha respekt for, fordi det er sånn at det kommer situasjoner i livet hvor en opplever at dette må en ta stilling til. Og det er jo Gud gjennom ordet som, ja, det man hører, det andre vitner om, det andre berører oss med. Og det er mange som sier, jeg har møtt kristne mennesker som er sånn at jeg er nødt til å ta stilling til det de står for. Og da har man lyktes. Og det er å si ja til det. Og det er derfor jeg sa dette, et skritt og et ja. Og det er jo det Bibelen kaller omvendelse. Ordet kan oversettes på forskjellige måter. Jeg bruker å si, det er å snu seg rundt. Det er å feste blikket på noe annet enn det ellers religiøse, eller hva det nå er, en tror på. Og begynne å se på noe annet, nemlig det som Jesus har gjort. Og det er jo derfor, jeg bør også nevne det som Markus, når han beskriver Jesu forkynnelse, i sitt første kapittel, vers 14 og 15, hvor han beskriver innholdet i Jesu forkynnelse i tre stikkord. Det første som Jesus forkynte, tiden er inne. Altså, Gud griper nå inn. Og er nær. Og er nær, selvfølgelig. Kommer med åpenbaringen i Kristus. Tiden er inne. Det andre, Guds rike er nær. Altså, frelseskreften er nær. Altså, det er ikke om hva vi nå må se og finne, men altså, hva som nå er kommet nær. Og så kommer oppfordringen til punkt tre, slik som Markus beskriver det, vend om og tro på evangeliet. Altså evangeliet, det glade budskap. Snu deg rundt, se det nye som nå åpenbares, grip det, og det er annerledes enn all annen religiøs tro. Det er tro på gaven i Jesus Kristus, og det han gir av nåde og tilgivelse. Hvordan passer den troen inn i det samfunnet vi lever i dag, i Norge? En skulle jo tro at det ikke gjør det, men det gjør det jo til de grader, hvis man begynner å tenke over det. For det her er snakk om, det er jo å få tilgivelse for synd. Mm. Og nå er det noen som har sagt, ja, men moderne mennesker snakker ikke om synd. Jeg holdt på å si, de snakker ikke om stort annet enn synd. Altså, det du ser på Dagsrevyen er synd. Det man snakker om i matpausen, det er ofte ting som egentlig er synd, men man bruker ikke det begrepet. For det er et religiøst begrep. Man bruker det om overgrep og utnyttelse og vold og så videre, som jo er synd. Mm. Og derfor så hvis du setter rette ord på dette og får folk til å skjønne at ja, men i alt dette har du med Gud å gjøre, og han reagerer på det, og du må få tilgivelse for det som er galt i ditt liv. Så jeg har mange ganger overfor folk som ikke deler min tro opplevd at dette er veldig aktuelle problemstillinger hvis man først begynner å se sitt liv og forhold til Gud, og det at han er den som egentlig kan stille oss til ansvar for vårt liv. Og da kommer det at man har bruk for Jesus og det han gir. Da er vi tilbake her, og vi begynte så vidt å snakke om det før vi hørte sangen. Det er Jesus troen i dag og Jesus troen i vårt samfunn, var vi inne på så vidt, Anfinn. Jesus som den unike veien, det er jo det vi har hatt som hovedheading i dag. Jesus er unik. Ja. Ja, og det forutsetter jo den bibelske forståelsen av at vi lever i Guds nærhet. Det gjelder alle mennesker. Så spørsmålet er, hva gjør en da? Og for en hellig Gud som ikke tåler synd. Det er Bibelen helt klar, fordi det er å krenke han.
Og det er å krenke det vi er skapt til, nemlig et åpent, godt forhold til Gud. Spørsmålet er jo, og det når du spør hva som er aktuelt i dag, så har jeg jo merket at når noen har forbrutt seg, så reagerer alle skikkelig folk med å si han eller hun må gjøre opp. Hun må, rettferdighet må skje fylde, sier folk. Og det er jo selvfølgelig riktig. Men det er av og til jeg måtte spørre noen, ja vel, hvem skal gjøre opp? Og hvem er det som kan gjøre opp i forhold til Gud? Er det noen som tror at de er der, at de kan gjøre seg fortjent til Guds fellesskapen, og du vet hvem du er, og hvordan livet ditt ofte blir vanskelig å forholde seg til i forhold til andre mennesker, i forhold til det en selv har drømt om, og alt dette som jo vi vet så innelig godt, som ikke er sånn det skulle være. Og da er det altså, du har nevnt Jesus som det unike, og her er det det som i teologien kaller for korsets mysterion, som Paulus skriver om. Altså dette at Gud blir menneske og går inn i vårt sted og tar på seg skylda, og tar følgen og dør av det. Er vi opptatt mer av at forbrytelse får straff? Ja, vi er opptatt med det. Vi er opptatt med det, og samtidig vet vi jo at når vi krenker hverandre i alle slags relasjoner, så er det negativt. Ja, det er negativt, og det er da spørsmålet hvem skal gjøre opp, hvem skal strekke ut handa først til forsoning. Det gjelder et ekteskap i familie, i nabolag, mellom land, som vi stadig får merke i disse dager. Altså, hva er det som gjør at du kommer videre? Altså, og hvem gjør opp? Mm. Og da er du inne på det virkelig dype spørsmål som gjelder alle relasjoner. Og i alle fall hvis du tar på alvor at du har med en Gud å gjøre, som faktisk reagerer på det. Synd og... Ja, og den engelske biskop som sa det at motsetning til kjærlighet er ikke vrede, men likegyldighet. Mm. Vrede og kjærlighet er to sider av samme sak, sier han. Det er en som reagerer. Og han avslutter jo litt utfordrende, Steven Nils, han sier at det er forestillingen om Guds vrede som gjør denne verden levelig, sier han. Altså, det er noen som reagerer, men det er jo dilemmaet vårt i alle relasjoner. Og så kommer dette unike, annerledes budskap enn alt du finner av religiøse forestillinger. Gud blir menneske, ordet blir kjøtt og blod, går inn under våre kår, tar på seg det. Jeg tenker den formuleringen som Paulus sa i 2. Korinther brev 5, 21, han som ikke visste av synd, som aldri tenkte en syndig tanke, aldri sa et syndig ord, aldri gjorde syndig, han ble gjort til synd. Og her strekker ikke grammatikken den til engang. Altså, han ble gjort til synd for oss, altså han ble skyldig. Ikke bare gjorde galt, men nei, ble det som var galt, inkarnert. For alt det som er gjort galt. Og så for at vi, og her kommer konklusjonen hos Paulus, for at vi skal stå rettferdige for Gud. Fenomenal formulering. Stå rettferdig for Gud. Løfte blikket og våge å tro at for Jesu Kristi skyld er jeg rettferdig for Gud, og ikke har noe som ødelegger mitt gudsforhold. Så dette er evangeliet, dette er det glade budskap, som er selvfølgelig et brudd med alt vanlig religiøsitet. Men det er jo, jeg holdt på å si, hva skal man ellers tro i denne verden? Hvor synd og død og regjerer i den grad, hvis det ikke er en som er i stand til å gjøre opp sine skylder, og en som er i stand til å bryte med dødens makt. Og det som skjedde ved Jesu død var jo det at når han da tok på seg dette, så gikk han inn i døden, og så kom han ut på andre siden. Nei, han gikk inn i døden og kom ut på denne siden. Åpenbart så var disiplene så den som her har overvunnet døden og følgen av hos synd. Og så spør han, ja, men hvorfor gjorde han det? Ja, for det er her vi er. Og det er her vi trenger å møte han. Som mennesker som erkjenner at de har krenket Gud, og derfor trenger tilgivelse og nåde. Når noen har sagt, ja, men til kristen tilgivelse har jeg brukt for... Ja, altså, du kan ikke leve uten tilgivelse. Du kan ikke leve i et ekteskap uten tilgivelse. Du kan ikke leve i relasjoner mellom vanlige, feilende mennesker uten tilgivelse. Det er livsnødvendighet.
Dette er jo det sentrale i det kristne budskap. Så når du spør om dette er relevant i samfunnet i dag, så vil jeg bare si, det er det jo til de grader. Spørsmålet er om vi makter å sette ord på det, slik at mennesker i dag forstår at det dype sett handler om han som har skapt den og satt den inn i denne verden, og som han også skal svare for en gang. Vi liker jo å velge også da. Velge selv mellom mange forskjellige religioner og veier og retninger. Og det er jo greit det. Det er jo bra det, at vi har den friheten. Mm. Og det viser også det ansvaret vi har som mennesker. Vi har anledning til å velge det bort. Og den frihet har vi faktisk fått. Og har vi ikke hatt den friheten, så har vi jo vært roboter. Men det er jo det som viser at vi er mennesker med et ansvar for vårt liv. Men her gjelder det å se det unike ved Jesus. Ja, og det er å høre hva han sier om seg selv og det han har gjort. Og hva som skiller han mellom alt det andre. Ja, og da blir det på en måte ikke... Jeg opplever det sånn at det nesten ikke blir et valg jeg gjør, men han kommer til meg på en måte som gjør at jeg har liksom ikke noe valg. Altså, hvis du begynner å se dette her, så ser du jo at det er ikke noe annet alternativ. Altså. Sånn jeg opplever det i alle fall. Mm-hmm. Men hvor er det du ser det best? Gjennom hva? Hvor er det du møter Jesus best på den mest tydeligste måten? Ja, ut fra det vi har sagt nå, så handler det selvfølgelig om i det øyeblikket jeg kjenner at jeg ikke holder mål, for å si det litt pent. Mm-hmm. Og skjønner at jeg trenger hans tilgivelse og nåde. Men det gjelder også i sammenhenger hvor en kan føle frykt, usikkerhet, med tanke på fremtiden, med tanke på ting som skjer. Og da kunne høre det Jesus sier til disiplene siste kvelden, hvor han nettopp presenterer seg som veien. La ikke hjertet bli grepet av angst. For det er også et problem i all religiøsitet, nemlig at hvis du har en sånn forestilling at du skal prestere for å ha det rett med Gud, at du skal gjøre en masse, ja, da er du ute og kjøre, altså, for hvordan kan du da være sikker på at du har gjort nok? Og for meg er det en redning at jeg får tro på en som har gjort opp alt overfor Gud, slik at jeg trenger ikke gjøre noe overfor Gud. Alt det jeg har gjort er 100%. Og hvis jeg begynner å klusse ved det, så skaper det usikkerheten igjen. Har jeg gjort nok? Er jeg from nok? Har jeg lest nok? Og har jeg vittnet nok? Og har jeg gitt nok til Guds rike? Langt inn i kristne rekker så ser du jo den måten. Og tenke religiøst på, som blir en avsporing i forhold til evangeliet. Vi snakker om den freden som mange opplever med å ha tro. At det gjør noe med livet, og det gjør noe med de fleste livssituasjoner. Hvis man opplever angst og synes man ikke greier å legge alt i Guds hender, hva skal man gjøre da? Altså, angst har så mange årsaker, også menneskelige årsaker, og det kan være ting som noen som får lov å hvile i evangeliet likevel sliter med livet ut. Så det er en menneskelig side ved dette. Men jeg har jo møtt mennesker som jo har slitt med det, og samtidig midt i det, ved en Kristustro, for i alle fall legge noe bort, nemlig det som er engstelsen over at de ikke har det bra nok overfor Gud og rett nok overfor han. Og sett hvordan det også virker inn på det menneskelige, og det er jo ikke så rart. For det åndelige og menneskelige går jo over i hverandre. Så det er mye å si om det, men det er klart da må en også snakke om hvordan kan man få hjelp konkret, personlig, gjennom samtale med mennesker som både faglig og åndelig sett kan gi hjelp til å hvile i det som Kristus sier, og ta livet derfra. Ja, da er vi tilbake etter å ha hørt den nydelige sangen, og vi skal gå videre. Vi snakker jo om det med at Jesus er unik, og snakker om tro i dag. Og nå, det er jo noe med at man tenker man skal gjøre så veldig mye bra ting da, så kristne gjør veldig mye bra. Hva med disse gjerningene da? Med tro følger det gjerninger og... Ja. Ja, det gjør det jo. Mm-hmm. Fordi tro er tillit, og tro er noe levende. Tillit må leves. Altså, du kan ikke mure tillit inn. Altså, det er tillit er en måte å... Det slår ut i måten å være nær på, rett og slett. Men du reiser jo det spørsmålet som jo da må melde seg, nemlig hva skal gode gjerninger være godt for? I andre religioner så er jo gode gjerninger noe som gir deg fortjeneste overfor Gud.
og dermed noe som skal være med å sikre at du får det rett med Gud og får del i den himmelske ærlighet. I Bibelen finner du ikke den forestillingen overhovedet. For der har gjerningen en helt annen rolle. Vi har jo allerede sagt at alt som skal gjøres overfor Gud har Jesus gjort. Heldigvis, da slipper du å la det ligge. Og da blir jo spørsmålet, hva er det godt for? Alt det som du nå nevner, nemlig at nettopp i kristens sammenheng blir det gjort veldig mye godt. Vi kunne jo latt være, da. Nei, det tror ikke det ville vært mulig. For da reformatorene skulle formulere forholdet mellom tro og gjerninger, så var det litt uenige om formuleringen. For Melanchthon skrev «av tro bør følge gode gjerninger». Mm. Og da retta Luther det og sa «nei, sånn kan du ikke si det». «Av tro følger gode gjerninger». Automatisk? Ja, det er en måte å leve på. Mm. Og derfor var jo også de samme reformatorene veldig tydelige i det som dette handler om, hvor Luther et sted sier Gud har ikke bruk for dine gode gjerninger. Og det er jo oppgjøret med all religiøsitet, slik du finner det ellers. Gud har ikke bruk for dine gode gjerninger. Og så legger han til, men dine medmennesker har bruk for dem. Og da får de en helt annen positiv betydning. Altså, da er det ikke sånn egoistiske gjerninger jeg gjør for å nå igjen fra Gud. Da er det noe Gud setter meg fri til å vise overfor andre, og da er det ikke en aksjon i forhold til Gud. Og da bruker jeg å kalle det, da er det en reaksjon på Guds godhet, som en da får lyst til å bringe videre. Og dess mer du skjønner evangeliet og gleden i det frigjørende evangeliet, dess mer lyst får en jo til å vise det til andre, la andre få del i det, og avspeile noe av det du selv har fått. Så gode gjerninger er viktig. Og de er ikke noe som bør komme, de kommer. Dersom en har et sånt forhold til Gud, hvor en ser inn i evangeliet, gleder seg over det han har fått, og får noe som en får lyst til å dele. En forestilling om å gjøre noe, eller kanskje gi noe for å få velsignelse tilbake fra Gud. Er ikke det riktig da? Ja, det spørs hva du mener med velsignelse, fordi det finnes ikke i Bibelen noen definisjon på velsignelse. Det er et begrep om det gode en får oppleve ved å gjøre Guds vilje, for å si det sånn. Mm. Det kan ha mange utslag. Det gode en får oppleve ved at en følger Guds gode lov og vilje i relasjon til andre mennesker, som bygger noe godt mellom oss. Det er den gleden du får av å gi og se at det du gir er til hjelp for andre. Det kan du kalle velsignelse. Men det er ikke noe, var en av de mest kjente, Einar Lundby, en meget kjent kristen leder for mange år siden, som mange kanskje har hørt om. Han snakket mye om velsignelser, og han sa ved en anledning at ja, det er noe så fint at jeg får nesten lyst til å spekulere i det. Og det tok han jo sterkt avstand fra, for han sier det er ikke noe jeg skal fortjene eller få igjen det jeg gjør. Altså, det er ikke en fortjeneste. Men det er den gode opplevelsen av å få være i det gode rom, for å si det, der Gud gir meg noe som gjør at jeg får lyst til å gi til andre. Og derfor så er det ikke én definisjon på velsignelse. Folk opplever veldig forskjellige ting i sin tjeneste ut fra hvem de er og hva de gjør. Men det er denne opplevelsen av at livet er mer enn kroner og øre. Altså, livet er mer enn alt det som jeg prøver å karre til meg og få noe glede for meg og fortjeneste for meg. Legg det bort. La Guds velsignelse være det resultat at jeg får lov å stå i, ja, kall det en nådestrøm da, at Gud gir meg det som jeg ufortjent får, og som gjør jeg også kan formidle videre gratis til andre. Jeg synes det var veldig flott det du sa, at Gud trenger ikke våre gjerninger, men våre medmennesker trenger det. Ja, og det er jo ikke vanskelig å få øye på. Nei, det er utrolig. det er veldig nært, og det er klart, hvis du selv har møtt Guds nåde og tilgivelse, så har du tilgivelse å gi til andre som trenger det. Har du selv fått oppleve Guds forsonende gjerning, så er du en ambassadør for forsoning mellom mennesker.
og så videre. Altså, har du møtt en kjærlighet som er sånn at det betaler deg, så skaper det et ønske om å vise den helt konkret i det vi gjør. Og det er jo grunnen til at kristen misjon handler ikke bare om forkynnelse. Det handler om diakonalt arbeid, nødhjelp, alt dette. Og det er ikke bare noe en gjør fordi ja, de trenger det jo. Det er rett og slett et resultat av det budskapet Gud har gitt oss. Og har sin egenverdi som sånn. Er derfor mest av skolegang og sykehus har sin bakgrunn i kristne kirker? Ja, og det er jo et veldig interessant tema, ja. Fordi alt det som vi i dag kan rose oss av i et moderne demokratisk samfunn, så begynner vi å gå tilbake i historien og vil se at det er det aktive kirkelige miljøer, kristne miljøer, som har begynt med dette i veldig stor grad. Og det er forståelig. Av resultat av troen, rett og slett, ja. Gir det vi har fått, gir det videre. Og ikke for å få. Mm. Det vi trenger har vi fått. Ja, og det har litt med holdning å gjøre, at det igjen er, det er ikke vi som skal gjøre noe, men det er han som allerede har gjort noe. Hvorfor sier jeg? Ja. Men da blir det mye å gjøre. Og for alle andre. Da får vi mye å gjøre, ja. Fordi det er mange mennesker. Det er sett, ja, meg, kjære folk. Ja. Og vi har jo snakket om det tidligere, men Hans Nilsen Hauge, han var jo en som virkelig tok dette helt ut. Ja. Og det har jo fått stor... Altså, det er jo, vi ser jo noe til det i dag også. Det er alt det han startet opp på. Ja, og det er jo moderne historikere som sier at Hans Nilsen Hauge er forutsetningen for det moderne Norge. Ja. Og det er jo ikke fordi han var først og fremst predikant, men han var også, ikke menn, men han, som en følge av det, og det er hele hans forståelse, kristendomssyn, er at vi skal gjøre hva vi kan for å formidle Guds gode til mennesker, og helt konkret, hvor han etablerte bedrifter, skapte arbeidsplasser, forandret samfunnet på en måte som er nok så unikt i norsk historie i hvert fall. Men det ser vi at stadig flere historikere i dag oppdager og spør, hva var det egentlig som var drivkraften og motivasjonen for den enorme endringen av Norge som han var en katalysator for? Hmm. Det er et verk av Gud. Og det er ikke vi som på en måte skal gjøre masse gode gjerninger for han. Nei. Men for andre. Men for andre. Ja. Men du, nåde. Hun sang om nåde. Hva er egentlig nåde? Ja, det er et helt spesielt begrep som du ikke finner, jeg vil påstå, i noen annen religion. Det, for å si det sånn, det er 100% ufortjent guddommelig velvilje. Tror du må si det en gang til? 100% ufortjent velvilje, guddommelig velvilje, Guds velvilje. For det betyr at det er overhovedet, det er å få noe som en ikke har fortjent, og at en får det fra Gud som en gave fra han, og som derfor gir uttrykk for Guds ufattelige kjærlighet til oss. Og dette er det Jesus som har gjort mulig ved sin døde oppstandelse. Så nådebegrepet i Bibelen, det er knyttet til Jesus og det han har gjort. Og også i det gamle testamentet så ser du at der også er det snakk om nåde, og det sikter fremover til det som kommer med Jesus Kristus og åpenbaringen hos han. Så jeg vil påstå at, og det er ikke bare jeg som påstår det, det har jeg hørt sagt også folk fra andre religioner som sier at hos oss kan man ikke snakke om nåde i denne forstand. For nåde, da at noe i forhold til Gud er 100% ufortjent, og det går ikke hjem i noen annen sammenheng. Det er bare Jesus som gjør det der helt tatt mulig. Og derfor så er det et helt spesielt bibelsk begrep som bare hører hjemme der. Det skal nok stemme det, fordi jeg må nesten fortelle om det, at det var noen syriske syrere som... Ja. Fikk forklart dette med nåde hos oss. Og når de etter hvert begynte å forstå hva det egentlig var snakk om, så var konklusjonen deres, hvis det dere sier er sant, så har dere den perfekte religion. Ja.
Eller man kan si det på en annen perfekt alternativ til religion. Alternativ til religion, ja. Fordi ja, religion er noe annet, har du sagt. Ja. Religion er hva? Ja, det er menneskets søkende til Gud. Og kristendom da er da? Det er Guds søkende til oss. Og som blir synliggjort i det Jesus gjør, hvor han kommer oss nær med sitt budskap. Ja. Og det er jo det som veldig mye av disse fortellingene og den boka skrevet også handler om. Altså, Jesus kom inn i en situasjon noen steder uten at de overhovedet ventet han, og skapte noe helt nytt. Og det er jo det som gjør at det store vannskillet, vil jeg si, mellom alle religioner og kristendom, det er nåden. Nåden er det som gjør det store forskjellen, ja. Ja, og jeg vet ikke, vi snakket jo om det som er nevnt i den boka som kanskje blir presentert etter hvert, at det var en stor teologisk konferanse i London på 1950-tallet. Som det snakkes om ennå, tydeligvis. Ja, det gjør det tydeligvis, for det er et tema som aldri blir uttømt, men de hadde snakket i dagvis, og det kan sikkert teologer gjøre om et sånt tema, og slet med å konkludere. Om hva som er forskjellen på kristendom og andre religioner. Mm-hmm. Og da, siste dagen, oppdaget de at C.S. Lewis satt bakerst i salen, hadde kommet innom. Ja, han var jo en som var veldig kjent på den tiden og siden også, som var en av forrige århundres beste forsvarer for kristentro. Og som da var ateist og ble en kristen gjennom en prosess i møte med budskapet, og har en del å si om det. Og da de så han, det var han som skrev Narnia og alle disse bøkene, men også en del sentrale bøker om hva kristendom er. Og så henter de han frem på podiet, og så spør de, kan du si hva som er forskjell på kristendom og andre religioner? Og da sier Lewis, grace. Og så gikk han ned og satt seg. Nåde. Mm. Og han vil ikke si mer om det. For det er det store vannskillet, altså. Og det er mulig å få tak i begrepet uten å forstå det Jesus kom med og gjorde. Men når det gjelder nåde, så er det et spørsmål som må stilles, og det er at Gud er nådig, betyr det at han ikke bryr seg om det onde som skjer i verden, eller når vi gjør noe galt? Mm. Og jo da, for all del. Og her er det igjen snakk om at nåde er det som gjør at vi kan ha ryggen fri overfor Gud. Og dermed også settes fri til å gjøre hans gode vilje. For det er klart, du kan ikke si til Gud at jeg har veldig tillit til deg, men jeg bryr meg ikke om hva du sier. Og jeg bryr meg ikke om hva slags råd og bud du har. Altså, da henger det jo ikke sammen, da har du trådt ut av nåden da. For nåden forutsetter at du tar Gud på alvor. Du kan ikke ha tillit til noen du ikke tar på alvor. Du kan ikke si til et medmenneske, veldig tillit til deg, men jeg bryr meg ikke om hva du sier, og er ikke interessert i å høre på hva du hadde på hjertet og hva du tenker om mitt liv. Og for Gud blir jo dette helt avgjørende. For du kan ikke bare si at jeg tar imot Guds nåde, og det er da noen kaller det for billig nåde, altså man synder på nåden og tenker at ja, Gud tilgir uansett. Han tilgir den som angrer og erkjenner sin synd, og derfor også forstår at livet skal leves fra nå av i pakt med hans gode vilje. Vel synder vi og får tilgivelse, men vi går ikke på akkord med det. Og det ser du i mange av evangeliefortellingene hvor Jesus kom, ikke sant, og møtte mennesker med omsorg og kjærlighet. Tenk på hun som ble anklaget av de andre på tempelplassen, og som Jesus sier, heller ikke jeg fordømmer deg, så sier han, gå bort og synd ikke mer. Den rike unge mann, mange av de andre, lev nytt liv. Jeg tar deg fra nåden inn i et liv som er preget av den vilje som er åpenbart for deg. Og det er en del av troen, det. Det er en måte å leve troen på. Så det betyr altså at nåden gjør noe med oss. Den er ufortjent, men i det øyeblikket du begynner å se hva det betyr, så begynner det å leve i deg. Og da begynner det også å slå ut i måten vi er på for hverandre. Den som har mottatt forsoningen i Kristus,
vil også forstå hva forsoning mellom mennesker handler om. Sånn kunne du ta de forskjellige begrepene vi snakker om her. Mm-hmm. Nådens gåte er jo den, nå begynner jeg. Ja, vi hadde den der boken ja, her, mm-hmm, som du trakk fram. Fordi vi hadde jo bokdag i dag også, og det er jo også en dere får kjøpt på jesusnett.com. Mm. Ja, og der nevnes denne historien om Louis som et eksempel på dette som jeg kaller det store religiøse vannskillet. Altså. Som altså han undersøker. Veldig flott med sånne bøker, fordi dette med nåde er ikke alltid så lett å forstå helt, fordi det er ofte vi tenker litt annerledes i dag på mange ting. Ja. Og gi gratis tilgivelse eller ubetinget kjærlighet. Og det er ikke alltid vi tenker sånn i vårt samfunn. Da. Nei, men det har aldri vært tenkt sånn, vet du. Fordi det ligger så dypt i oss alle, en slags religiøs perfeksjonisme nærmest, mm, som går på, du merker det overalt, altså hvis noen har gjort noe godt imot deg, så ja, hva skal jeg gi igjen? Ja, fortjene og... Ja, og hvis den da sier, jeg får ikke gitt noe igjen, så føler det seg nesten litt krenka, tar du meg ikke alvorlig? Mm. Altså, i stedet for å si takk, og så da være åpen for å formidle det, på den samme holdningen videre, for det er jo en kjent formulering i denne sammenheng, for intet har du fått det, og for intet skal du gi det. Og hvis du møter mennesker som har opplevd det, så er det godt bare å høre, ja, jeg trenger ikke å gi noe tilbake. Men jeg kan godt hende at jeg får noe nå som andre skulle ha bruk for. Da slipper man den der prestasjonsforestillingen, som er litt slitsom. Altså, jeg treffer mennesker som sier, ja, du gjorde det, og du ga meg det, og mye skal du ha, og hva skal jeg få gjort igjen? Og da trenger man å høre evangeliet. Jeg kan godt tenke, gi noe igjen, men at du kan godt gi det til noen andre som trenger det bedre enn den som har gitt det. Mm-hmm. Altså hele troen er, det er snakk om nåde. Altså. Nåde er liksom nøkkelen. Ja. Det er det, og det er nøkkelen til å forstå også det som er, som vi sier, det spesielle med budskapet, og vi synger jo i en kjent sang, nåde at han fant meg, kjærlighet som vant meg, nåde at han bar meg til sin favn. Har det vært sunget på bedehuset over 100 år. Så dette er et budskap som i de miljøene er klart forkynt. Det kan godt hende vi er inne i en tid nå, hvor en må blankpusse disse tingene igjen og være villig til å løpe linjen helt ut. For igjen å sitere Luther et sted var han inne på dette. Evangeliet pålegger deg ikke så mye som en fjær å bære. Oi. Du vet omtrent hvor tung en fjær er. Og som han sier, hvis du ikke løper den linjen helt ut, så har du ikke fått tak i evangeliet. Du må ta det helt ut. Pålegger deg ikke så mye som en fjær. Og det setter deg fri. Mm. Til hva? Til å leve. Til å vise dette videre. Til å formidle den gode du selv har fått. Du snakket om å ta det ene skrittet for at han er der, og velge å ta imot. Ja. Ja. For Jesus er unik. Ja, jeg strever litt med å forklare det der med bilder som er forståelige, og jeg har brukt noen ganger et bilde som har sine svakheter selvfølgelig, men jeg var på Gardermoen en gang, og så sto jeg og så på folk som sto i rulletrappa. Og det er jo noe artig greier, altså, da kom jo trinnene til oss. Og jeg sto og så på disse trinnene som kom, og så oppdaget jeg at folk sto i trappa. Man står jo ikke i en trapp, man går i en trapp. Mm. Og jeg tenkte, hvorfor står de? Jo, for det var trappa som gikk. Og da tenkte jeg, så, dette er et flott bilde på det som Jesus sier, altså han er veien, som kommer til oss og tar oss med. Og da var det bare et skritt, for det kom stadig nye trinn. Og jeg bare gikk der og ble tatt opp, og jeg tenkte meg selv, der står jeg også, sammen med alle de andre. På vei opp. På vei opp. Nå var det jo en kamerat med som var litt sånn sta, han gikk feil, så han gikk inn i en trapp som gikk nedover. Men han ville ikke snu.
Så han strevde fælt for å komme opp. Sånn er noen av oss. Vi vil gjøre det på vår måte, men ja, alle bilder har sin svakhet. Men det sier noe om at det uttrykket de første kristne bruker ikke er så dumt, selv om de ikke visste hva rulletrapp var. Å tilhøre veien. Det er et flott uttrykk. Da kom Jesus, er jo anbefalingen vår i dag, og det er det du sier. Vi tilhører veien hvis man velger å ta imot. Gå inn på jesusnett.com, der kan du også finne boken Nådens gåte. Og har du spørsmål om, eller du lurer om, så kan du stille spørsmål inn til Jesusnett, og Anfinn er en av de som svarer. Så da er tiden ute for oss i dag. Anbefaling Nådens gåte og DVD-en til 300 kroner. Og vi er tilbake om 14 dager. Tusen takk, Anfinn, og takk for oss.